Jeg vet ikke om jeg skal si god morgen. Nei, det ville være å lyge. Jeg har nesten ikke sovet i natt. Einar, del av dere har kanskje opptatt det. For jeg lastet jo opp en ekstra kaffeblogg klokka 4 i natt. Altså, dette her burde vært en internasjonalt sørgedag hvert år. For nå er det i dag, og faktisk akkurat nå, så jeg sitter og leser dette, er det akkurat 2 år siden muslimene startet krigen mot ytringsfriheten vår. Det er bare 10 minutter til for 2 år siden, så leste jeg den første meldingen på Twitter om at det var skyting i Paris. Det gikk bare noen få minutter etter det, så fikk vi vite at det var i en avisredaksjon. Og da forstod jeg at, ok, helvete har startet. Krigen om ytringsfrihet har startet. I dagen etter var det veldig mange som reiste rundt og sa at de var Charlie. Det var et imponerende opptog i Paris, hvor det var så mange som var Charlie. Men det gikk over fort det. Det var ingen som er Charlie lenger. Nå skal du mer være sånn politisk korrekt og ta hensyn til denne overtroen til disse her inntrengerne. For de kommer jo bare for å ta pengene våre. Det er ikke noe annet. De er ikke berettiget noe opphold på humanitært grunnlag, men de er veldig interessert i å ta alle pengene som har spart sammen. Oljefondet vårt, det er for nordmenn det. Oljefond for nordmenn. Jeg vet det er en del av dere som tror på en såkalt kjærlig Gud. Jeg kan bare ikke begripe hvordan dere kan gjøre det, så lenge det finnes muslimer i verden. Tror dere at en kjærlig Gud hadde skapt noe sånt som en muslim? La meg gå 1 år tilbake. Alarmen gikk i Paris igjen. Nøyaktig 1 år etter at 2 brødre gikk inn i redaksjonslokalene til satiremagasinet Charlie Hebdo og drepte 12 personer. Mannen med kniv og falskt bombebelte ble skutt og drept av politiet før han klarte å komme seg inn på stasjonen. Ifølge vitner ropte han «Allahu Akbar, Gud er stor», skriver avisa Le Figaro. 1 time tidligere var det høytidelig markering i sentrum av Paris. President François Hollande landet krans til minne om politioffrene etter angrepet i fjor. Nå varsler han utvidet fullmakter for politiet. Det er essensielt at hver service, polis, gendarmerie, renseignement... Det er essensielt at alle etater, forsvar, politi og etterretning, jobber tett sammen og utveksler informasjon, sa Hollande. Han advarer om at trusselen mot Frankrike fortsatt er høy. Reporter Irina Kjelle. Satiren er veldig svekt etter terrorattaket mot Charlie Hebdo, det sier tegner i VG, Roar Hagen. Den offisielle redaktørstyrte satiren i blader og forlag og så videre har blitt svekket, mens undergrunnssatiren på nett, usignert, det som vi kan nettroll, har økt. Det synes jeg er en dårlig utvikling, fordi den har flyttet seg fra åpent lande og ned i undergrunnen. Det det først og fremst betyr er jo at den store samtalen forvitrer. Den samhandlingen som folk, som kultur, blir oppsplittet. Satiren blir bare de privilegierte til del. Og dette innebærer jo etter mitt syn da en dypest sett en ufrivillig diskriminering. For deg som tegner, hvordan har angrepene mot Charlie Hebdo påvirket deg? For sånn så ble jeg jo veldig trist, for jeg kjente jo en av de. Dette var jo veldig høyt respekterte kollegaer som ble drept på jobben. I forlengelsen av 1814, vi hadde jo akkurat avsluttet feiringen av 1814, hvor vi da
erkjenne at vi står i takt og gjelder til Frankrike idémessig, som takk og være disse ideene er mulig å være avistegner, for eksempel, eller det er mulig å være muslim eller jøde etter hvert, da, selv om det tok litt tid. Dette henger jo idémessig sammen. Det var det som det rammet i fjor. Og vi hadde liksom ikke fått skrudd igjen champagnekorken etter vår feil, så kommer dette. Det var veldig trist, må jeg si, og tragisk for de som ble rammet, for Frankrike og for alle som tror på demokratiet og på den åpne, frie stemmen, så var det jo et veldig anslag. Og klart, når mange da uttrykker solidaritet med Charlie Hebdo, så var jo det en stund, og så får jo folk noe med sitt. Slik det er med alle sørgeprosess. Men har det påvirket måten du jobber på, eller hva du tenker når du tegner? Ja, så det er jo klart, det er mulig, så er du jo enda mer bevisst på virkemiddelbruken din, fordi du må erkjenne at ting du lager blir lest i en totalt forskjellig kontekst. Så en lokalavis i Norge, den er jo på gata i Kabul i samme sekund, om så er. Det finnes ingen lokale hjemmesteder lenger. Gjør det at du blir redd? Nei, jeg kan ikke si at jeg er redd. Altså, jeg mener jo da oppriktig å stå inne for mine valg, og at jeg respekterer mennesker, at jeg respekterer forskjellige kulturer og religioner, og derfor forsøke å omhandle dette i mine arbeider. Det får nå stå sin prøve. Hvordan ser du for deg framtida? Hvor går veien for satiren framover? Du har jo vært inne på flere utviklingstrekk. Altså, det beste som kan skje er jo at våre muslimske medmennesker blir en del av dette. Altså ser at ytringsfriheten er også det som sikrer religionsfrihet. Så det er jo det du kan håpe på. I verste fall så får du parallellsamfunn der satire kun henvender seg på sikker grunn, kirkekritikk og slike ting, kritikk av norske politikere og så videre. Så videre. Det er jo det enkleste. Det vil jo være en veldig utarming av den store samtalen, slik som jeg ser. Det sa VG-tekner Roar Hagen til Kari Bekken Larsen. Ja, så dere hører, ytringsfriheten vår er alvorlig truet. Mohammed er jo en pervo, en pedofil jævel. Jeg synes det er veldig nedverdigende overfor grisen at en gris blir fremstilt som Mohammed. Altså, til forskjell fra Mohammed er grisen et intelligent dyr. Så liker jeg heller ikke at det er noen som tar og tegner en hund som Mohammed. Altså, hva gale har hunden gjort? Hunden er verdens beste venn, mens Mohammed er menneskehetens største fiende. Men, det er beskyttet av ytringsfriheten din, Vilks. Du er jo egentlig et positivt tilskudd. Stakkars mann, så han har måttet lide for disse herrene. Jævla muslimene. Til ett år siden i dag, to maskerte menn tar seg inn i et redaksjonslokale i Paris like før 11:30 og begynner å skyte rundt seg med maskinpistoler. 12 personer døde, to av dem politimenn. Men hovedmålet var de 10 som jobbet med å lage satiriske tegneserier. I dagene etter viste en hel verden solidaritet med Charlie Hebdo, men det varte ikke lenge, sier den svenske tegneren Lars Vilks. Jeg mener, det begynte veldig bra, altså. Je suis Charlie, altså. Det var jo... Men ellers, altså, så vil jeg jo ändå säga at det viser seg jo at efter Charlie Hebdo så ble det jo problematisk eftersom... Det var så många som tog avstånd från Charlie Hebdo bara några dagar efter händelsen. Vilks lever fortsatt med politibeskyttelse på hemlig adresse 9 år efter att han tegnet profeten Mohammed. Nå kritiserer han media for å ha gitt etter for Charlie Hebdo-terroristene. I stedet for å forsvare ytringsfriheten lar man seg styre av frykt, sier han. Så det er frykt og skrevet.
skräck som kommer in, och det gäller ju på redaktionerna då, inte minst alltså, på aviser och andra som inte vill publicera saker på grund av den riskkalkyl man gör. Man accepterar ju terroristernas krav. Jeg helt enig med Vix. Vi har i det året som har gått etter Charlie Hebdo-angrepene fått en mer fryktbasert samfunn. Det sier Erik Bergesen, som driver satirenettstedet Opplysningskontoret. I tiden etter Charlie Hebdo var det flere komikere som sto opp for retten til å krenke gjennom humor, påpeker Bergesen. Problemet er at man ikke slipper til i media med denne humoren. Det er ikke satirikerne som er redde, heller ikke Norge. Det er mediene som er redde for å publisere humor som kan krenke. Det er det humor gjør noen ganger. Det krenker, og det er en del av ytringsfriheten vår, og det må også mediene slutte seg opp rundt. Generalsekretær i Norsk Presseforbund Kjersti Løken Stavrum mener likevel det ikke er så lett som hverken Bergesen eller Vilks skal ha det til. For det handler i ytterste konsekvens om livet til de ansatte, sier hun. Hver og en redaksjon er selvstendig ansvarlig. Hver redaktør er ansvarlig for seg og sine. Og jeg vet jo helt konkret at redaktører ikke ønsker å risikoutsette medarbeiderne sine. Unødig. Likevel er hun enig med Vilks i at mediene i større grad lar seg styre av frykt enn før. Det tror jeg. Det er en vegring i hvert fall for å bruke det som uttrykksform, og det er synd, fordi det å frata oss det er satire og ja, karikaturer som uttrykksform gjør debatten fattigere faktisk. Reporter Petter Sommer. Politiet er pålagt å prioritere hatkriminalitet, og de fleste trusler på nettet kan straffes. Det sier professor Inger Marie Sunde ved Politihøgskolen. NRK har fått kontakt med en av personene som hetser truger. Jeg hørte jo dette på Bondevik også. Han er jo helt på trynet. Han vil ha sånn ytringsansvar her. Ok. Hvem er det da som skal kontrollere? Er det Kristelig Folkeparti som skal kontrollere hva det var lov å si? Det er vel det han helst vil. Er det statskirken? Skal muslimene få lov å delta? Det er en type ytringsfrihet, og den har ingen grenser. Den har ingen grenser.
Hvor har du blitt av, Charlie? Vi trenger din innsats for ytringsfriheten nå. På saken. Stoffing, og det nevnte, er til å forstå. Du nevnte innvandring. Ja. Det er en større debatt antageligvis, spesielt i Norge og kanskje også i Europa, enn økonomien er. I økonomien har vi et par sånne krisetilfeller, sånn som England og USA for eksempel. Men innvandring og integreringspolitikken, der er også venstresiden feilet ganske stygt, mener jeg, i ganske mange saker, og sviktet sine egne prinsipper, rett og slett. Dette gjelder ytringsfrihet, det gjelder møte med religiøs dogme og religiøs autoritet, og det gjelder kvinnekamp. Ja, hvordan har de sviktet? Altså, det er helt absurd egentlig, historisk sett, at det er venstresiden som påstår at en religion skal beskyttes mot kritikk. Dette er helt merkelig. Det er... Når det gjelder innvandring? Ja, men altså, ja. Det er der den store trusselen mot ytringsfriheten kommer nå. Altså, Charlie Hebdo, det som skjedde i Danmark, diverse, altså, vi har hatt en redaktør som blir skutt her i Norge. Dette er knyttet til innvandring, og det er knyttet til integrering. Ikke sant? Og det er knyttet til en ny religion, til en viss grad i hvert fall. Og at venstresiden skal være den siden som skal ha den religionen beskyttet, dette er helt absurd. For det er venstresiden som har gnagget ned tennene til religiøs autoritet i Europa gjennom flere hundre år. Og så kommer det en ny religion, og så skal vi bare skifte, skifte side der på en måte. Dette er helt merkelig. Men det har kanskje noe med at vi blir stilt overfor utfordringer nå som liksom, det liberale systemet vårt er dårlig rustet til å takle. Da. Og det har antageligvis noe med at vår egen kultur har jo gjennomgått liberaliseringen på en måte. Så hvis jeg får 30 sekunder så sier... Jeg kan tegne Jesus i hvilken som helst posisjon, ikke sant? Og det er fordi Jesus bodde her i Europa, han, når liberalismen kom, ikke sant? Så han har vokst opp med det. Muhammed bodde ikke her, altså. Han er ikke vant til å bli tegnet. Er det et ideologisk skifte når det gjelder møte med religion? Masse kritikk for det. Når mener du at Arbeiderpartiet var tannløse, da? Ja, vi hadde jo uttalser etter den første karikaturstriden, blant annet, som ikke var der de skulle være i det hele tatt. Der skal jo ledelsen, spesielt på venstresiden, være beinhare og si at dette er ytringsfrihet, dette er religionskritikk, rett og slett. Og en religion som er ganske mektig i Europa nå. Er det 50 millioner muslimer i Europa nå? Men jeg vil til å si alt. Takk skal dere ha. Martin Kolberg fra Arbeiderpartiet og Espen Goffeng, som har skrevet kronikk på NRK.no Ytring. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt. Og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn vi jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Like så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også å ha mulighet til å komme seg vekk. Kan du kjøre noe her? Ja, kan jeg få kjøre forbi ditt postu og la oss kjøre for deg? Ja, det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle senestedet, det har mange flyktveier. Ja, altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet i Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene, som pågikk i hele går,
forstyrret blant annet instrumentene på solarmetall. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kamera her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk det. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann har sin egen TV-kanal, for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagen. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sevner ETV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk har reddet en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan jeg få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med, ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kameraproduksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer, for det er om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punkten og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over 1 år siden. Jeg har ringt en del ganger, og det kommer aldri noe svar fra statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til ETV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe udemokratisk skulle skje.
Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere, at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo flammer under tid. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis, det er jo suksess i USA. Millioner har sett flammehunden Kid. Så igjen får det bare å slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV2. Det var TV Norge, og der var jeg TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV. Så det er klart, TV har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at vi ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn i forhold til utbytte, så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sant. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så Jeg går ut ifra at hvis de skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen. If you don't have any art, you're pretty much lost.